I can't se hvor høyt du. Jeg lander her. Ja, ok. Jeg kommer der med en gang jeg luter fort rundt. Det landet den rett foran meg. Kjem snart. Ja, jeg gud. Kjem nå. Ja. Men skal du gå ned på huset ditt? Ja, det er en fyr da. Ok, da pusher vi inn. Skal bare ta kistene. Jeg lar den opp om bare. Det er en tech her da, hvis du vil. Oh, yes. Tech nede i kjelleren. Ja. Her stekker du minis. Ja. Oi, den datten jeg har. Ikke hvis det ikke er den fyren. Er det en legendary? Jeg kan ha på shotten, så er det null. Ja, han er inne her. Er det en legend? Det er folk på dog, altså. Vet du hvor den er? Åh, den er i nabhuset også. Pass på nabhuset. Åh, shit. Sniper han. Åh, han satt oppe, ja. Faen, er du snø. Det er et big shield, jeg er rett foran deg. Ja, jeg healer. Nede på taket. Prøv å få finish på kompisen. Hva hadde han? Combat. Åh, wow, så dinket noen meg derfra. Nå kjem. Holder opp på taket. Jeg er ikke mats. 73 på meg. Begge på meg, åh, jeg er mats. Stinker. Stinker de masse. Jeg må opp her da. Nei, dette er nede dette! Nice. Hvem, hvem, hvem? Han der, han der. Jeg har han, jeg har han. Jeg blir sniper fra den, altså. Jeg er inne i huset, jeg er inne i huset. Teammet ned på meg. Hvis du kommer... Jeg trenger kill, ja. Han launchet. Hi, launchet, hi. Fikk han. En tre kjem, en tre kjem. Tror ikke han vet at vi er her. Fy faen, han er shit. Det vinduet må vi passe på, men breaker meg. Yes. Jeg trenger, jeg har 48 mass. Jeg har 200. Her er det mer, her er det mer. Jeg kan gi deg mass, jeg kan gi deg mass. Ja. Takk. Jeg trenger heal. Har du bandage? Ja, her. Han tatt sikkert kortet da. Jeg går og sjekker. Da får du et enda kill. Først jeg får meg en kill. Så har du minis? Nei, de lander på toppen. Nei. De lander på toppen. Ja, han rebootet også. Vi kan launche når du er klar. Ja, vent da. For det er en på toppen av oss. Han kjente laser, så jeg kan ikke gjøre det. Ja, han knuste han, han knuste han. Hittet den 37, hittet den 37. Ah. Bare gå ned igjen, bare gå ned igjen. Han er på meg nå. Ja, de er på meg også, de er på meg. Jeg vet ikke mer. Kan jeg få de der, eller? Åh, wow. Josh! Hva er no-scope, vet han? Det er så fucking lucky. Holy shit, du er lucky. Ut i tekken med... Du er så lucky. Men jeg skal ha vært ganske lucky.
bara reba då. Pickaxe, you want? Ja, så. De måste man så fitta med. Ah shit. Bara spela logan, bara spela logan. Det är något fast här. Han kämpar klar att göra det. Så bak där. Sniper, kill sniper. Jag tycker han vet att du har glider ut. Han gått dit, ja. Han unnar mig skiter allt. Legion, legion. What, jag kunde... Okej. Annars... Ja, du fick headshot då. Jag kunde inte zooma in. Jag såg det. Han hittade mig med flintlök nu. Jag tror inte han hade shotgun. Bricka ner där. Bara håll dig upp så länge du klarar det. You won't fuck it. Åh! Han vet inte hur det är då. Bara håll dig helt upp. Bara följ med bak där också. You won't reboot me. You won't. Ja, eller bara gör sånt. Finish. Oh my gosh! Hvordan i helen overlevde jeg? Jeg ville aldri overlevde det der, så sykt heller. Aldri overlevde det der. Holy. Gjorde meg mats, minis og ammo. Det ble riktig. Det er heavy snapper til deg. Det var dobbelt heavy snapper vi har nå. Du, vi kan dubbelsnappe så väster.
har du noe for å komme deg ned? Ja, en pad, men det er basically... For jeg tror de knuser oss. I'm pretty sure. Vi må bare komme ned, for de har kjent skyte på. Pad da, pad. Ja, da bare gå ned. Tagget en gang. Har du healing? Ja, han healer. Jeg har minis til deg hvis du kommer opp. Åh, han er cracked, han er cracked. Her er minis. Han er veldig low. De er drit low. Fikk en. Pass over oss. Pass deg, hold. Jeg er ditt der ut. Ah, shit, han tagget meg drit hardt. Jeg må heale. Jeg kan bruke shadows på deg også, hvis du vil komme. Tagg han igjen, 23. Drip dead. Nice. Det er big shield her. Ok. Er tre pads. Nice. Jeg har 6 minis, Ja. Jeg padder oss inn, vi padder inn i sluttrummet, ok? Her, kom her. Ja, jeg kjører pump nå, jeg. Ja. Vi kan lande på toppen av fjellet. Ok, jeg kom veldig lavt. Men jeg bygger opp til deg. Jeg er inne på den her. Akkurat da. Skal vi bare... Jeg bare bygger opp. Har du traps? Jeg går dobbelt trap på meg her. Ja, igjen. Ok, hvor? Rett her, vi må bare få bort. Og veggene litt under. Der! No! Vent, han er i border. Eller, no! Men han er ikke det lenger, 1, 2, 3. Nei, jeg så skjelt. Ja, men det er sikkert mange andre. Jeg tror ikke. Shit! Den kan du ta. Ok, den der kan vi lette, ja. Skyt den nå. 1, 2, 3. Åh, hit etter 150! Nice, good shit. Du kan gjøre det igjen, Ah, det er en big floor. Ah, vi må helt på andre siden, ja. Ja, vi bare padder. Si hvis du ser... Her nå ser du wooden rett der. Ja. Er det noen der da? Ja. Åh, han piket, jeg hittet henne. Åh, ja, launch. Fyr ned. Har det fett eller? Pass på, pass på! Åh! Åh, holy! Det er drit mye healing. Jeg har 6 chug splash og 6 minis. Ta med 2 bigs i stedet for den. Skal vi bare stykke? Jeg tar bare en baller, bare kom deg og gjør det du vil. Jeg har ingen, jeg tar en ball. Skal jeg bare launche? Ja, bare launch nu. Bare, hvor vil du? Jeg lander her, jeg. Vi kan snipe der. Pass på den rett her. Jeg tror vi kan snipe der. Her. Ser du om jeg er? Oh my god! Han hittet meg også. Ja, han RPG'a meg. Ja, han hittet meg med RPG'en nu. Det er bare å sitte her ute. Du, se alt det lute.
Kan jag ta dig? Du fan mig, ta RPG bro. Ja men mot K. Den. Mhm. Okej, ta och okej, och jag har sex. Sex lortbirds. Sex. Hur många min är sex? Sex. Det är bara sex. Sex. Hur många har du det? Ah, sex. Hur många har du det? Ah, sex. Ja, det har jag. Ah, ja. Jag tror det bra. Vi får ut mer än du må. Oj, nice. Oj. Lille height. Var där tror jag ni är så högt då? Det var den här skogen. Oj. Kombat alltså. Det är så många här, holy shit. Det är många som går open, det är helt sykt. Du går på kinden, oj! Oh my gosh! Du måste komma ner, någon kommer skjuta ner. Eller bara fattar. Lär på healing. Det är easy laser. Bygg med healing. Han har inte match, han har inte match! Oh, jo, han. Vänta lite, det är någon som stiger upp. Sluta climb på allt. Hvor är det? Jag hör sån 1000 folk. Oh my god, där är han. Var det en massa rock? Ja. Oh, he's so bad. Du må komma ner. Sen rocket och så går du ner. För det är en... Eller? Inte. Åh, oh, det är tre där kommer till att lägga. Oh shit. Rocket, vad säger du? Du mats. Okej. Om du faktiskt kunde ha tagit det där, då har du faktiskt varit dog shit. 22 där nu. Det är lite. 6 pads. 6 minis och 6 chokesplashes. Kappa på mats. Oh my god.